Og velkommen til OSTEPERLER og mitt kjøkken. I dag så har jeg en norsk skjevr på bordet mitt. Den kommer fra Bos ysteri på Jæren, oppe i Undheim, Aurenes. Og den heter Fjelltopp. Kanskje ikke så veldig beskrivende navn, men det heter den I hvert fall. Det, akkurat det jo ikke så viktig. Rund og fin pøkk på en, kanskje sånn 100 gram eller der omkring. Fin porsjonsost å ha. Det her jo en ost som på en måte har vært hos Bo en stund. Og har overlevd, for å si det sånn. Veldig fin og kompakt ost. Mm. Litt sånn snev av rennende akkurat innenfor skorpa, det synes jeg charmerende. Skorpa kan du godt spise, den av melkesopp, den ren og fin og hvit. Så det ikke noe galt med det, for å si det sånn. Så, og så, som alltid, råmelk. Geitene som leverer melka til Bo leverer førsteklasses melk og går jo og beiter opp I lyngheiene rundt garn da. Det veldig flott, så det verdt å ta sin tur på til Høgjern. Så noen Veldig kremete. Mild, fin smak. Altså, geitosta ikke sånn som geitosta var for 40 år siden. En sånn ramme I smaken. Geitemelka I dag mild og fin. Altså, og det osten også. Fint salta. Mm. Blir litt sånn fløte når du får den i munnen. Så skorpa gir ingen sånn bismak, hvis vi skal si det da. Det gjør den ikke. Så her, den kan du bare spise. På litt sånn godt landbrød, med litt honning. Fantastisk flott. Du kan også grille den. Da synes jeg du skal ta hele osten på grillen og bare varme den opp. Eller så kan du bruke den I en salat. Jeg hadde nok valgt en som var litt mer smuldrette I så fall til en salat. Men det velger du jo selv. Og drikke til, typisk Sauvignon Blanc, ost, altså Sancerre eller Puy-Fumé, skal være sånn veldig tradisjonell Loire-vin da, men ellers så finnes det jo gode Sauvignon Blanc andre plasser også. Men hold deg til den drua, det vil I hvert fall jeg har gjort. Så det veldig god ost. Velbekomme.